Prøv å få deg ut så fort som mulig. Begge dragen er ganske sterk. Hei alle sammen, og velkommen til en ny serie på min kanal. Dette er Clash Royale. Jeg starter denne serien her, for det er noen par som har lyst til å se Clash Royale. Før vi begynner, eller før jeg begynner, så tenkte jeg bare å si at jeg er veldig dårlig på å spille her. Så jeg tenker sånn at dere kan gi meg tips og råd, og dekk jeg kan bruke og sånne ting. Så la oss egentlig begynne å starte. Jeg tenkte å prøve å kjøre mitt rush-deck. Så får vi se hvordan det her går. Skal vi se, vi er på arena 4, og jeg begynner da med lykke til. Vi har sletter som vi setter ut for... Oi, han kjører sannsynligvis en spawning-deck. Så da tenker jeg at vi bare kjører på der. Skal vi sjekke om vi kan få ut denne nissehyttene ganske kjapt ut. Fordi det er ganske kjedelig hvis han får ganske mange da. Vi kjører min lille skjelett her, bare for å få litt aggro. Eller aggro. Nå kjørte han ut en sånn svær skjelett der. Da tenkte jeg at jeg kjører den der. Med den her. Nå er jeg spent om å se om han har pille bue eller ildkule. Han har baby dragon. Så da tar vi og prøver å få deg ut så fort som mulig. Baby dragon er ganske sterk. Han har en vakir, sier jeg. En heks bak. Den heksen er egentlig veldig kraftig. Men han kjørte en boost, en attacking boost. Han fikk mye damage på tårnet mitt. Så det vil si at han har litt spawning deck, men også en tank. Dette var kanskje ikke det smarteste. Jeg er litt usikker hva som er bra å ta ut. Jeg tenker at vi kanskje... Ja, vi kjører den der. Og så legger vi ut tønner, nissetønner, bare for å få den så kjapt som mulig. Vi sparer slett armen. Ettersom at jeg har en liten følelse at den der skulle komme, og det gjorde noe. Så da setter vi ut nisser på venstre side. Sammen med en der, og en lakerer. Og da setter vi også ut vakyre. Og venter vi litt igjen, for den bomben sprenger der. Baby dragon. Han kjører en damage boost. Det ser veldig stygt ut at jeg kommer til å tape. Fordi jeg har ikke gjort noe damage på dette her, noe av de tårene. Vi kjører ut Vakyra. Nå håper jeg på at jeg får litt damage her. Han kjører mer av Sletton, den heter. Vi rusher opp. Han kjørte ut Pekka, sier jeg. Pekkaen er ganske sterk. Nå har han veldig mye som går der oppe. Nå dreper han alle der borte. Det er greit. Vi kjører Vakyra. Vi vant første runden. Han kjører damage boost, og vi vant. Så det var en ganske god start for meg for den nye serien her. Vi har filmet, eller jeg har recordet i cirka 4 minutter, eller 3 minutter og 5 sekunder. Så jeg tar en runde til. Denne gangen her så tenkte jeg å kjøre mitt spawning deck. Den er litt vanskeligere i arena 4, synes jeg. Igjen, vi begynner med lykke til. Setter vi ut en gravstein. Sammen med nissehytte. Han setter ut en nissetønne. Nissetønne er veldig effektiv fordi den tar fort damage på... på tårnet ditt. Nå skal jeg spare litt opp poeng her. Det ser ut som at vi... Nå kjører han en sånn. Da setter vi ut en heks. Nå har han, eller hun da, Vakyra i bakgrunnen. Så vi prøver å få ut den Vakyren så fort som mulig. Han har en liten tank. Mener jeg, hvis jeg husker en tank. Så akkurat sånn som det er nå, så klarer vi ganske å holde høyre og venstre.
Vi setter nok en gang en gravstein på venstre side. Der kom Slett Armin. Den veldig hard å få ned hvis du ikke kan ta imot, men vi klarte ganske greit. Vi setter ut nisset på venstre side. Skulle kanskje ikke ha gjort det. Fordi nå får han ganske mye damage på tårnet mitt. Der kommer den. Setter vi bare ut skjeletten der. Tenker jeg at vi da ser hva han gjør. For da sparer jeg opp litt poeng. Vi setter ut ridderen på venstre side. Nå har han veldig mye på venstre side, ser jeg. Så jeg må ta og passe litt på hva som skjer. Ser veldig ut, ser greit ut. Der kom den. Vi timer den med å kaste ildkulen der. Vi fikk ikke alle, men det greit. Nå må jeg ta og prøve å være smart her med å sette litt ut ting sånn at barberer går vekk. Han setter ut da nissetønner igjen for å ta ut så klart mitt nissehytte. Og vi klarer nesten å klare å ta tårnet. Så vi har egentlig vunnet hvis jeg ikke gjør det galt nå. Tar vi og passer litt på her. Så vi timer den litt riktig her. Slik at han ikke får sjans til å ta over. Så dette her var en bra runde. Så jeg sier det sånn bra spilt og bra gjort. Jeg tenker at det jeg gir meg her, vi fikk en gullkiste, så det bra. Men uansett, jeg tenkte å avslutte min første episode her. Jeg håper dere likte den. Gjerne like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet på tips og råd, fordi det trenger jeg. Og gjerne gi tips til dekk jeg skal bruke, og alt nyttig informasjon. Ellers, hvis du ikke er abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så snakkes vi til en ny Clash Royale. Ha det bra!